Nå er det båtsesong, og da er det viktig å være godt forberedt. Jeg har jo selv vært mange ganger i den situasjonen at jeg står ute i båten min et stykke fra land, og gjerne vil bli overrasket over å finne et nytt og fint sted. Da trenger man et oppslagsverk, og derfor har jeg laget Havneboka. Det er en bok som beskriver veldig mange fine havner langs kysten. 430 havner cirka. Der ser du hvor du skal legge til, hvordan du tar deg til land, hvor det er skjær, og hvor det er bolter i fjellet, og hvor det er dypt nok til å gå inn til land med store båter og små båter. Den er delt inn i kapitler som korresponderer med båtsportkartene, og da er alle havnene merket av på det kartet. Hele veien fra Oslo til stykket ned på svenskekysten, til Grebbestad, og videre til Lista. Hvis du har med deg havneboka når du skal på båttur, så er det lett for deg å finne de fineste havnene. Til puss og vedlikehold av båt, så er det to bøker, plastbåten og trebåten, avhengig av hva slags båt man har. Og de er godt illustrert og gir god informasjon. Intet er så rommelig som havet er en bok av Ragna Kvam. Det er gode og inspirerende tekster hentet fra båtlivet. En flott gavebok til den som er glad i båt. Da ses vi på fjorden!